Hva liker du best med Tranevågen ungdomsskole? Ja, du har et godt miljø. Lærerne er flinke. Elevene er flinke til å vare på hverandre. Skolen er ny og moderne skole. Jeg synes det er bra at vi er rett ved siden av fotballbanen. Jeg synes at Tranevågen ungdomsskole er en fin skole med mange flotte ungdommer. Og det er jo faktisk bestefaren min som har funnet opp navnet Tranevågen, så jeg er takknemlig for å få gå på denne skolen. Tranevågen ungdomsskole er en fantastisk skole med et godt sosialt miljø. Det eneste problemet vi har her på Tranevågen, det er kantine på tirsdagen. Ja, det er en flott skole, men kantinetilbudet, vi har ikke så mye valg i kantinen egentlig. Og hva mener du med det? Altså, det er ikke så mye vi kan velge mellom kantinen. Det er yoghurt, og så er det rundstykke, og så to pålegg. Og så av og til får vi is der. Vi kunne hatt is til litt mer. Det er en bra skole, men det som jeg synes er litt dumt, er at vi blir jaget ut i friminuttene. Sånn som Fjell ungdomsskole får jo lov til å være inne i friminuttene, og det er liksom valgfritt, men det er det ikke her.